Okay. Husker vi sånn cirka for en time? Så bra. Her var det en time. Kjære Jesus, jeg ber meg at du må være her med din hellige ånd. For navnet ditt skyld. Amen. Og det jeg vil si noe nå om i kvarter 20 minutter eller noe sånt, og som jeg ønsker gjerne respons, kommentarer på, enten sånn mens flere hører på, i plenum som det heter, eller om bare noen stopper igjen. Jeg skal ikke noe før i morgen i ett-to tider. Sånn at hvis noen vil snakke, så gjør vi det. Men det jeg nå vil si noe om er det, at jeg hører til det kjedsommelige at de kristne må ikke dømme. Og jeg hører at mange kristne dømmer, og det burde de ikke gjort, og det må de ikke gjøre. Og det vil jeg si noe om i dag, for det er helt sant, og så er det helt feil. Det er det vi skal snakke om i kveld. For det at en kristen må dømme. Det går ikke an å gå gjennom livet og ikke dømme. Du må være en dorull eller noe for å få det til. Så du er nødt til, altså et menneske bare for å fungere i løpet av en dag, feller en haug med dommer. Mennesket, vi kan avgjøre ting, bedømme ting, si hva vi mener om en ting, fortelle det til andre. Bare sånn som mennesker, da tenker jeg ikke på sånne dommer som har med moral å gjøre bare, men bare sånn hva du liker og ikke liker, hva du gjør og hva du ikke gjør, hva du mener og hva du ikke mener. Mennesket er dømmende vesen, skulle jeg si. Det meste går ut på det, hva du liker og ikke liker, sant? Så det å ta bibelvers og si at i Bibelen står det du skal ikke dømme, derfor så skal vi aldri noen gang si noen ting, skjønner du? Det blir feil. Og det vil jeg snakke litt med dere om i kveld. Og derfor så har jeg hatt første time nå og vært bevisst på det. Og dette er et stort, stort poeng. Kort fortalt. En person som ikke selv har blitt dømt av Guds dom, han har ingen rett til, eller hun, har ingen rett til å dømme andre. Er du med på den? Hvis jeg altså selv på en måte går fri en dom, jeg bøyer meg ikke under en dom, og så går jeg til deg og forteller at du må gjøre det, det advarer Bibelen mot. Og da sier Bibelen, du skal ikke dømme. Døm ikke. Og det er jo å være dømmesyk. Det er liksom å bare gå og lete etter ting du kan kritisere, dømme og pirke på, mens altså da ditt eget hjerteliv, ditt eget gudsliv, det går fri dette her. Er du med? Det advarer Bibelen mot. Men det som skjer nå i kristenheten der jeg lever, det vil si sånne som dykker antageligvis. For nå snakker jeg bare rett ifra, er det levra en snakker ifra da? Jeg har aldri vært flink i sånn biologi og sånn, men det føles her en plass. Er det levra? Nå snakker jeg derifra. Jeg liker ikke å gå sammen med kristne som ikke dømmer. Jeg lurer på hvor lenge vi har tenkt å holde på med det. Det er jo livsfarlig. Og saken er at mens vi sier at de ikke må dømme, så dømmer vi nesten hele tiden. Og de jeg blir dømt mest av selv, det er jo folk som sier at ikke jeg må dømme. Det er jo de som dømmer meg aller mest. De som snakker om ikke å dømme. De er jo fulle av det. Men hvordan skal vi tenke riktig om dette? Jo, det første er, jeg må selv ha møtt Gud og møtt Guds dom. Jeg må forstå hva det går i. Og det er nettopp når jeg møter Guds dom og forstår hva det går i, at jeg forstår at hvis ikke du møter Guds dom her mens det enda er nåde å få, så går det galt for deg. Og derfor ønsker jeg å fortelle deg det, ikke sant? Så i Jesus sine venner, de har samfunnet med hverandre. Ja, unnskyld, jeg må jo lese dette verset, for det er jo hele poenget. Eller jeg får det halve. Og dette er det budskap vi har hørt av ham og forkynner dere, kolon. Gud er lys. Og det er ikke noe mørke i ham. Dersom vi sier at vi har samfunn med ham, men vandrer i mørket, da lyver vi og gjør ikke sannheten. Men dersom vi vandrer i lyset, liksom han er i lyset, da har vi samfunn med hverandre, og Jesu, hans sønns blod, renser oss fra all synd. Det er kanskje bare 3-4 år siden jeg så et ord i det verset her som jeg ikke har sett før, men som gikk helt opp for meg en ting som vi snakker om nå. Nemlig, der står altså, men dersom vi, ser du det her ganske midt på, men dersom vi vandrer i lyset, liksom han er i lyset, da har vi samfunn med hverandre.
og Jesu hans sønns blod renser oss fra all synd. Jeg har alltid før tenkt at der stod der, da har vi samfunn med Gud. Men det har vi jo. Men hva poenget med det? At når jeg altså lever, jeg skal leve I lyset, jeg må ikke påstå at jeg ikke uten synd, da lyger jeg, sannheten bør ikke gi meg. Og når jeg lever I lyset, sånn som Gud I lyset, da har jeg samfunn med hvem da? De andre som lever I lyset. Og da det altså en Jesu Gud, hans sønns blod, renser oss ifra all synd. Så altså det å elske Gud, å elske Gud sine barn. Og motsatt, å elske Gud sine barn, å elske Gud. Det henger sammen. Du kan lese vers som går den ene veien og den andre veien. Det ene så det andre her. Du kan ikke hate bror din og si du elsker Gud, sier Johannes. Og på en måte motsatt. Det henger sammen. Jeg kommer inn I Guds kjærlighet som handler om syndenes tilgivelse. At Jesus, hans sønns blod, renser meg for all synd. Og da får jeg en kontakt, et fellesskap med de andre som opplever det samme. Nå slutter den her å virke. Jeg trykker på den grønne. Ja. Så altså, de helliges samfunn, de som blant de som elsker Gud, som kan si at jeg elsker Gud, og Gud sier at jeg elsker deg, jeg samfunnet med dem. Det handler altså om oppgjør som vi hadde om tilgivelse, om lys, om liv og om sannhet. Noen stikkord her. Og det gjelder de selv. Og da kommer det til det som verset som jeg vil utdype, poengtere her I kveld, og som jeg vil etterlyse hos dere. Jeg vil spørre dere, kjenner dere til dette her? Jesus sier sånn I Matteus 18, vers 15, «Men om din bror synder mot deg», dette sier altså Jesus til sine, «men om din bror», altså en annen kristen, ikke en kven som helst, «men om din bror synder mot deg», så gå og tal han til rette, han og du alene. Hva det Jesus oppfordrer til her? Til å dømme, for å bruke mitt uttrykk på det. Til å gå og si til sin bror, du gjorde noe galt imot meg. Du gjorde noe mot meg som Bibelen sier du ikke skal gjøre. Jesus sier her, hvis bror din synder mot deg, da skal du gå til bror din, eller søsteren, Høyre han på deg, har du vunnet din bror. Så intensjonen altså ikke å dømme som I gå vekk, stikk av, ha det så godt. Sant? Intensjonen din du har gjort synd mot meg, nå går jeg til deg, alene, holder deg ansvarlig for det du har gjort, for jeg ønsker å vinne deg tilbake. Skjønner du? Og hvis da vedkommende du snakker med høyre på deg, så har du gjort noe veldig viktig I Guds rike. Du har vunnet tilbake en bror. Men, hører han ikke på deg, så ta med deg en eller to andre. For at enhver sak skal stå fast ved to eller tre vitners utsagn. Ser du ikke for deg dette her? Men vil han ikke høre på deg, da sier det til menigheten. Hører han heller ikke på menigheten, da skal han være for deg som en hedning og en toller. Dette en av kanskje to ting Jesus sier til menigheten. Der Jesus, da kommer mobiltelefonen og forstyrrer meg her igjen. Der Jesus snakker til menigheten, og sier noe til menigheten, med på den. Dette en oppgave menigheten har, og det her det hører hjemme. Sånn at, for å snakke litt sånn, ta et par sånn bilder eller eksempler da. Hvis jeg gjør noe galt imot deg, og du tenker at nå skal ikke jeg dømme,
så sier egentlig Jesus at det en gal tanke av deg. Du skal tenke, nei, nå må jeg gå og dømme, for å bruke ordet dømme da. Ikke sant? Ikke for å dømme eller for å dømme, men jeg vil gå og holde Asbjørn ansvarlig for det han gjorde. Det veldig viktig. Og det handler om meg og deg da, okker forhold, og det handler om mitt forhold til Gud. Og det må en kristen forstå, at jeg som bror eller søster til mine brødre og søstre, jeg har den viktige oppgaven. Jeg har et ansvar. Og det som veldig stilig her, å se at Jesus sier ikke at når bror din synder mot deg, da skal han komme og snakke med deg. Nei, det altså på en måte offeret, den de har blitt syndet imot, som skal gå til den som gjorde det gale. De to alene. Som vi ser, for det første er en veldig sånn verdighet i det, ikke vel? Du skal ikke, det står ikke her, hvis bror din synder mot deg, skriv det på Facebook. Så liksom ikke det. Du skal gå alene til den personen, snakke med han. Prøv å ordne opp, uten at folk flest får greia på det. Og hvis du gjør det, så er du vunnet bror din. Kjempeviktig i Guds rike. Tenk på alt det som kan skje hvis det er grunn til å være sur på deg en veke, eller to veker, eller tre veker. Tenk på alt det baksnakket som kommer opp. All den dårlige samvittigheten. All skiten. Folk som tar parti. Folk som begynner å mene ting. Og den ene løgnen tar den andre. Den ene synde tar den andre. Du ser hva jeg mener. Så det at jeg forstår at nå har noen syndet mot meg. Nå skal jeg gå til vedkommende, holde de ansvarlig, snakke med dem. Hører de ikke, skal jeg komme tilbake med to vittner. Og på den måten gir jeg en sjanse til. Tenk deg om, sant? Jeg mener fortsatt at det du gjorde var gale. Det var fortsatt, ja, jeg holder det frem ennå. Og du får enda en sjanse til å forsvare deg, forklare deg, renvaske deg, innrømme deg, be om tilgivelse. Ja. Og dette vi snakker om her, kan kun du som selv blir dømt av Gud gjøre, hvis ikke blir det meningsløst. Hvis jeg skal gå til folk og kritisere dem for hvordan de lever, uten selv har møtt Guds dom, så blir det bare dumt, hardt, kranglete, hevnete, ikke sant? Så jeg går jo til deg, for jeg vet hvordan det er for deg hvis du nå roter deg vekk ifra Gud. Vikler deg inn i ei synd til, så kan det være veien vekk ifra Gud for deg. Og derfor sier Jesus det. At jeg som ble syndet imot, skal gå til deg og vinne deg tilbake. Og dette er den kjærligheten jeg savner mest. For dette er kjærlighet. Altså, det er dette som er kjærlighet. Søskenkjærlighet. Det var sånn Gud fant meg. Gud fant meg på samme måten. Han fant meg i mine synder. Han snakket til meg om mine synder. Og han ville ha et oppgjør med meg. Og Gud hadde da altså makt til å tilgi meg. Så det var ikke bare sånn, for han pratet med meg om det. Han hadde en hensikt med det. Han ville mer enn bare påpeke synd. Han ville gjøre opp med meg. Og sånn skal jeg og deg også, sånn sett ligne på Gud. Jeg går og snakker med deg, ikke for å pirke på deg, ikke for å gjøre deg sur, ikke for å hevde meg, ikke for å hevne meg, men for å elske deg. Og for å gi deg en anledning til en god samvittighet, til en ny start, til ren linje mellom meg og deg, ikke noe sånn der krøll på tråden og noen rare ting jeg ser meg ved skuldre og er småredd. Og i dag verker det som at i mange kristne miljøer så er vi såpass redde hverandre. Det er mange år siden vi var ærlige med hverandre. Som vi går bak snakket, er redd for hverandre, hører på rykter om hverandre, men så ser vi samtidig, men vi dømmer i hvert fall ikke. Det er jo så falskt å høre på, at jeg vet ikke hvor jeg skal begynne henne en gang. Så det vi må begynne med er å gjøre sånn som Jesus sier. Gå til den det gjelder, snakk med han. Dette er altså Jesus sin beskjed til menigheten. Og her er mange ting å si. Du går tilbake med to eller tre, hører ikke på det heller. Da skal du si det til menigheten. Og det er spørsmålet, går du i en menighet der det hadde past og sagt sånne ting? Er du med? Ser du for deg hvor du ville ha sagt dette her henne? Det er jo en utfordring i seg selv. Har jeg en heim som er sånn at jeg kan gå tilbake og si at nå har jeg snakket med han. Det og det skjedde, og jeg har snakket med han. Jeg har vært tilbake med to-tre venner til. Vi snakket videre med han.
Og han vil ikke innrømme det, han vil ikke bekjenne det, han vil ikke be om tilgivelse, han vil ikke ha et oppgjør. Han vil bare fortsette på sin måte. Og så står det da at menigheten skal, han skal være for deg som en hedning og en toller. Og da sier mange at fy, men sånn kan vi ikke tenke om folk. Men da må jeg si til dere at det jo ingen folk vi så glad i. I hvert fall ikke misjonsmannen som hedning og tollere. Det er jo det vi bruker hele kruttet på. Ja, men seriøst, det er jo det vi holder på med. Vi bruker jo over 100 millioner i år på å drive misjon for dem. Er det ikke det vi holder på med? Er vi ikke egentlig en gjeng hedning og tollere alle til syvende og siste? Så det er ikke det det handler om at vi skal snakke skit om dem, se ned på dem, hive dem ut av bedehuset. Tvert imot, gjør hjertet velkommen der. Men vi skal forstå at hvis ikke de vil ha syndenes forlatelse, hvis ikke de vil ha Guds nåde, så er de strengt tatt ikke med i menigheten. Det er poenget. For det er det eneste vi har. Det er det jeg har å si. Jeg er født av Gud, for han har tilgitt meg min synd. Det er det som gjør meg til en kristen. Det er det som gjør deg til en kristen. Mister vi dette, så mister vi alt. Sånn sett vil jeg da si at kristne må dømme og skal dømme, og det er Jesus som ber deg om det. Så det er helt sikkert mange kule måter, det kan godt være vi snakker om det neste gang, og snakke om hva ord vi skal bruke. Er det kanskje ordet dømme er feil, eller det er et ord som heter bedømme, det er et ord som heter fordømme, det er jo mange, ikke sant, hva uttrykk vi skal bruke. Men det er helt klart en dom. Hvis du kommer til meg og sier at du syndet mot meg i går, så opplever jeg det som en dom. Det må jeg si for min del da. Du traff meg med som bang. Og det sier Jesus at det må du gjøre. Og det er det at Jesus sine venner, de er selv dømt og frikjent. Så de vet hva de holder på med. De dømmer som Gud, og de frikjenner som Gud. Så jeg har da sagt, det er bare min påstand, men han er skummel hvis han er sann. Kjip hvis han er feil. Men kristne i Norge har blitt raske til å innrømme at de er syndere, men trege til å innrømme synd. Er det ikke med på forskjellen? Det er veldig, veldig vanlig å høre at kristne sier at ikke de er perfekte. Det er faktisk helt tradisjonelt å si det at vi er alle syndere, og vi gjør alle feil, og er fulle av det på en måte. Men det er veldig uvanlig å få en kristen bror eller søster til å innrømme en konkret synd. Og det er bullshit, med andre ord. Det er åndelig snakk. Er det ikke med? Vi sier noen sånne fromme ting, høres veldig fromt, nå skal ikke jeg dømme, og jeg er full av synd, så snakker du litt, og så blir du sur om en gang noen holder deg ansvarlig for en ting. Skjønner du ikke hva jeg mener? Og det er egentlig en stolthet i det. Det høres ut som at vi er fromme, og ydmyke, og på en måte, hva heter det for noe, har selvinsikt. Helt til bror din snakker litt med deg om hva du gjorde mot han i går. Og ditt kristne fellesskap skal kjennes det. Ja. Altså, dette vi snakker om nå, jeg mener at det kristne fellesskapet du går i, enten det er stort eller lite, blått eller hvitt, så må det fellesskapet kjennetegnes av at du ikke gjør opp med hverandre. At det er det det går i, det er det som er normalen. Når bor din synd imot deg, så kjenner du på et ansvar å snakke med han, ikke med alle de andre. Og du går til han og snakker med han. Ordne opp, tilby hverandre, tilgivelse. Sånn som Gud tilgir tilgivelse, på ordentlig. Ripper ikke opp det igjen. Går ikke rundt og furter og holder gang på problemstillingen i 50 år. Men de blir gjort opp. Og det er en ny start. Det kommer nye folk inn i menigheten, og de kjenner at her var det godt å være. Her går det an å begynne på nytt. Hun har begynt på nytt, og han har begynt på nytt, og de har begynt på nytt, og de begynner på nytt hver dag nesten. Skjønner du? Så merker du, her var det godt å være. Her der tar vi sjans for meg også. Og så enda bedre, det stemmer jo med det som står i Bibelen. David Platt, vet ikke om du har lest han. Han har skrevet et par veldig godt leste bøker. Jeg heter Radikal, og denne boken her heter Følg meg. Ikke så veldig gammel bok, 5 år eller 6 år gammel eller noe sånt. Han skriver da, amerikansk pastor, han skriver: det siste vi må gjøre når en bror eller søster stadig faller i synd, er å si, kolon, det er ikke opp til meg å dømme.
Veldig godt sagt. Og så kommer det et sitat der på side 129 fra den boka, som heter «Følg meg». «Derfor har jeg sagt til mine nærmeste, hvis dere ser at jeg faller i synd, blir fanget av synd, eller lokket til å synde, vær så snill, ikke bruk overåndelig kananspråk som en unnskyldning for å la være å hjelpe meg. Trekk meg ut av synden.» Sånn at det største kjennetegnet jeg har på, det største glede jeg har på Guds kjærlighet til meg, jo at han kom og fant meg i min synd og trakk meg ut av henne. Det jo det det handler om på en måte, alt. Og det handler om at han fortsatt holder meg under den, og gir meg et nytt liv, en ny sjans. Og sånn vil jeg, sånn elsker jeg deg tilbake. Er det med? Dette å elske Gud. Da gjør jeg sånn som han elsker, sånn vil jeg også elske. Jeg også vil ha en sånn kjærlighet. Som ikke vi som bare dekker over synd, bagatelliserer det, men går og husker på de smug, snakker om det. Og dette har jeg veldig lyst til å snakke med dere om, hvis dere vil snakke tilbake. Og gjerne høre om hvordan kan vi gjøre dette her, ikke sant? Hvis dere ikke allerede gjør det. Det å få et bedre forhold til oppgjør, og ikke minst i sitt eget liv, du som sitter her og har dårlig samvittighet for 10 år på rad, liksom. Eller 5 år på rad, eller 5 veker på rad, og tenker meg som at ja, det er vel bare sånn jeg må ha det da. Nei, det er faktisk ikke det, altså. Det går an å få god samvittighet. Det går an å få en samvittighet som tåler Guds lys, Guds dom. Det går an å ikke være redd for å møte Gud. Det går an å ikke være redd for å møte de kristne vennene. Er du med? Det går an å gjøre opp. Og det går an å elske. Mens en gjør det, skulle jeg si. Det er dette som kristendom, først og fremst. Syndenes forlatelse. Så, Guds tilgivelse, eller Guds nåde, eller evangeliet, jeg vet ikke hvor ord du kan bruke på det her. Det jo mange ord på det. Men det der på en måte at Gud tilgir av bare nåde, ufortjent, det ikke et budskap om at ting ikke så nøye. Det har mange lett for å tenke at det at vi som Gud tilgir betyr at ting ikke så nøye lenger på en måte. Gud ser mellom fingrene med det eller sånn. Nei, Guds tilgivelse budskap om at Gud tok det så nøye at han dømte sin egen sønn til døden for at du skulle ha evig liv. Så det kraft i Jesu blod. Det kraft i Jesu blod. Det kraft i tilgivelse, syndenes forlatelse. Guds nåde kan sette alt i rette stand. Er du med på den? Fikse ting på en måte. Sortere ting. Gjenopprette ting. Guds nåde gir deg til hans barn. Det gjør oss til brødre og søstre. Guds nåde gir deg rett til å starte på nytt. Guds nåde gir deg en god samvittighet. Det gir deg evig liv. Og det driver fienden bort. Hvis vi mister dette jeg nå snakker om, selv om jeg snakker på, det kan snakke om det på flere måter, men hvis vi mister Guds nåde, så har vi egentlig mistet alt på en måte. Da blir det bare tradisjon og moral igjen. Og en annen god sang. Som for eksempel denne her. Men det er en god sang. Han heter «I syndsforlatelsens rike», tror jeg, sangen. Så 3. og 4. vers heter sånn. I syndsforlatelsens verden, på en måte i en verden full av syndsforlatelse, hvordan funker det der? Der er alt sonet og tilgitt glemt, og på den dypeste havbunn gjemt, med kurs for himmelen går ferden. En ny begynnelse finnes for enhver som sier allting til Gud som det er. Han er velkommen blant slike i syndsforlatelsens rike. Det er fantastisk å være elsket av Gud og elsket han tilbake. Det er fantastisk å ha god samvittighet. Er det ikke vel? Å glede seg til å møte Gud og vite at jeg skal ikke slå blikket ned for jeg er frikjent. Og det er onde med våre brødre og søstre, med onde folk i hele verden, ikke vel?
jeg unner deg det, at du kan få din på en måte, sak i orden, eller få gjort opp dine synder. Der finnes en løsning. Kjære Jesus, takk for syndernes forlatelse. Takk for menigheten. Det hellige samfunnet er under og der at noen blir brødre og søstre, fordi de har fått deg til far. Og ser du det jeg snakker om i dag, jeg ber om at du må legge det inn i våre. At vi må leve der selv. Jeg ber spesielt for deg med dårlig samvittighet. For et eller annet. Kanskje det er en dum dårlig samvittighet. Eller kanskje det er en riktig dårlig samvittighet, jeg vet ikke. Men jeg ber meg at jeg må forstå at i kveld, i dag, nå, så kan du ordne ting. Og gir meg til sånn en bror som er sånn at folk får anledning til å gjøre opp med meg. At jeg tilby oppgjør. Tilby en ny start. For det gjorde du mot meg, Jesus. Takk at du gjør det igjen og igjen. Amen.